mer infrastruktproduksjoner. Vi har nettopp spilt forestillingen Monster i magen i Kirkenes hos Hanover Teater. Og vi synes det så stas at vi fremdeles kan spille forestillingen gjennom den kulturelle skolesekken. Det fantastisk I disse her, ja, mildt sagt underlige tidene. Vi håper dere får en strålende digital festival, og så gleder vi oss til vi ferdig med pandemi. Vi ses!